Da vi på vei ut av Virginia Beach, eller Norfolk. Meldt ganske heftig med tåke. Så her ser vi at den kommer jo som planlagt. Er du lur nå, Marte? Den gamle Adidas-jakken, den svikter ikke. Det er så dritbra. I dag er det søndag 15. mai, og vi har endelig kommet oss av gårde mot New York. Vi er ikke så kommet til to dager forsinket på grunn av tåke. Det er fortsatt en del tåke, men ja, det er ikke så ille at vi ikke klarer å se, for å si det sånn. Det er litt av og på, men foreløpig går det greit. Bare følg med godt på radar, og ja, så satser vi på at det gir seg i løpet av kvelden. Ellers så er det ikke så veldig mye vind, så vi går for motor. Har genene opp, men ja, ikke så mye nytte i det akkurat nå. Seng. Ja, deilig. Det skal bli litt vind etter hvert, så da har jeg gått på banen. Da er det klart. Så vet jeg ikke faller ut. Lurt. Det blir godt. Jeg skal bare ha øreplugger i tillegg, så er det klart. Deilig med nytt cockpit-telt. Åh, helt strålende. Må ut tre minutter, da ble jeg kald med en gang. Ut for å regne det. Bitt litt. Men det er faktisk veldig behagelig å bli beskyttet. Det gjorde seg det. Det var en dag med syvprosjekt. Så ble solseil gjort om til vindskygge, vil du si. Bra. Veldig bra, da. Deilig. Godt beskyttet for Grønland. Det begynner faktisk å bli ganske kaldt allerede. Åh, kaldt! Nå er det akkurat soloppgang. Med strøm til og med inn i New York. Nå går vi med 6 knop i relativt lite vind. Deilig. Sånn skal det være. Og litt flaks også. Skimte det første synet av New York bak meg her. Det er 17. mai i dag. Gratulerer med dagen. Sykt rått å komme inn her på morgenskissen her i soloppgang. Ja. Her har vi Brooklyn Bridge og Manhattan. Sykt kult. Jeg gleder meg til å komme inn her.
flott. Starstruck, Marta. Etter 5 dager på kryss og tvers på sparkesykkel i New York, følte vi oss litt mettet på byliv. New York hadde vært helt fantastisk. Det å ligge for anker rett ved Frihetsgudinna med panoramautsikt mot Manhattan, noe vi aldri kommer til å glemme. Selv om det unektelig var en ankring med mye rulling fra passerende båttrafikk. Heldigvis så det nå ut at vinden var snudd i vår favør, og det var på tide å sette kursen nordover. Da drar vi fra New York. Her er jeg fallet litt opp. Til City Island.